Det vi som naboene, så vi ville bare komme og hilse på og ønske velkommen. Terje, naboen! Morn, morn, morn. Jeg heter Irene. Morn, morn, morn. Hva heter du? Hun heter Diana. Fleksnes. Hvor fleksnes du er? Vil du ha en drink? Ikke nei, altså. Flott min. Diana! Diana! Faen, det der gjør du faen ikke igjen, ass. Nei, det gjør faen ikke du heller. Det var planen din å bare stå og se på at hun drukna deg. Du lager så jævlig mye drama her. Ungen står her. Helt greit. Det helt sjukt at jeg har lyst til å gifte meg i det hele tatt. Jeg har to gode eksempler på hvor dårlig det kan gå. Gi den til meg! Vi kommer ikke til å lese stoppa noe bryllupsfest ut av deg. Hva har du gjort med Kato, da? Skal ikke ha kjole, du, vet du. Kato er så fint. Bare kjøre på gata. Hvis det blir på noe gøy. Det har jo vært mye bråk med de og sånn, men de har alltid vært glad i hverandre. Gærent oppe i toppen til han der Charles. Jeg har litt trøbbel i tårnet på uprinsessa, men jeg har hørt, altså.